Siden jeg var på den prøvefilmingen, mamma. Ikke hørt et kvekk jeg fra filmprodusenten Harry. Kvekk, kvekk! Hei, Harry. Hei, hei, hei. Er det den prøvevideoen du har der? Ja, dette er bare kopien. Originalen sendte jeg til kortfilmfestivalen i Gdansk. Dere? Dere, vi er på TV-en. Og her ser vi en smakebit fra filmen som er tildelt den aller gjeveste prisen på kortfilmfestivalen. Filmen rommer både humor, snert og fremfor alt fremragende spill. Hadde jeg visst jeg skulle på TV, så hadde jeg tatt permanent. I kveld blir vi kanskje mer kjent med denne nyskapende filmfamilien. Nå skal de snart arrangere pressekonferanse. Pressekonferanse? Skal vi det? Kvakk, kvakk. Ja, før vi åpner for spørsmål fra pressen, så har Liv Ullmann lovet å si noen ord om filmen. Er du der, Liv? Ja, Harry. Og jeg har lyst til å si at filmen er et vakkert verk som rommer både kjærligheten og dramatikken. Og lykke til videre, men nå må jeg gå for å regissere min egen film. Liv? Liv? Ok, jeg ringer deg senere etterpå, ja. Ja, og da åpner vi for spørsmål fra pressen. Vær så god. Hvem er det som har regissert filmen? Jeg. Det er et samarbeidsprosjekt. Ja, så var det neste her. Ja, det var her. Vær så god. Tok dere filmen opp på hjemmevideo for å få mer realisme, eller hvordan var det? Ja, det er en fullstendig korrekt observasjon. Det var her, ja. Vær så god. Ja, hvordan forberedte du deg til rollen, Janne? Ja, først så vasket jeg håret. Og så har jeg ringt en del til Vibeke Løkkeberg, men hun var ikke hjemme. Det er riktig, ja. Da var det... Skal vi se, det var her, ja. Har du noen planer om internasjonal lansering? Det er litt for tidlig å si noe på om det nåværende tidspunkt. Utenlandske produsenter har allerede vist sin interesse. Og da er det stor glede for meg å få lov til å inseminere min gode venn, Hollywood-produsenten Jim Johnson. Hi. Oh, Harry. How are you? Nice to see you, good old bastard. How are you? Oh, no, just sit down. Relax. Sit down. Thank you. Fine. Hello. I need an interpreter. Thank you very much, Jane. Tusen takk veldig mye, Janne. Yes, right. Tusen takk. Tusen takk. Ikke meg. As you know, my job is to search for the stars. Som dere vet, min jobb er å være astronaut. Julia Roberts was a common pupil. Julia Roberts var en kommodepupil. Tom Cruise was a waiter. Tom Cruise var ventet. Today, they're big. I dag er de big. Yeah. But I know one who can be even bigger. Men jeg vet en som kan bli enda byggere. She is a gift from heaven. Hun er gift med himmelen. I'll make her up. Jeg skal ta på henne make-up. To be a star. To stjerne make-up. And her name is... Og hennes navn er... Brynhild Makelamon. Skal jeg til Hollywood? Og
Sånn var det bestis dro til Hollywood for å bli stjerne. Nei da, de må være her. Jeg kan sende bilder hjem. Som plaster på såret fikk jeg Anne sitt eget TV-show.